Kan du høre vinden sus? Kom og lytt til havets brus. Kan du ane smerten i hvert bølgeslag? Du kan hjelpe en av dem som har reist og kommet frem. La oss holde flammen tett til de får vende hjem. Kan du høre vinden sus? Kom og lytt til havets brus. Kan du ane smerten i hvert bølgeslag? Du kan hjelpe en av dem som har reist og kommet frem. La oss holde flammen tent til vi får vende hjem.